Når det gjelder det å finne ting på en skuddplass, så er det mange hjelpemidler. Selvsagt, kvitt papir, toalettpapir, er fint å klemme i lingen for å se om det er blod. Det kan være vanskelig å skille mellom blod og tyttebær, sent på høsten. Et annet hjelpemiddel som kan være nyttig, det er en latexhanske. Hvis du gnir den med vokselåret, så blir det statisk, og drar den over lingen slik, så vil da brødden feste seg på hansken.